Det høres dumt ut, men hvis dere hadde sett meg i Trysil om vinteren, når jeg kjører i svarte løyper der oppe, så hadde dere sagt at han er god. Han er ikke 81 år han som kommer der. Jeg må jo ha vært medlem her i hvert fall i 10 år, og vært trofast 5 ganger i uka. Jeg tror det er så positivt, og det jeg ble så glad for da, det har jo vært forsket nå at trening, særlig beskjeden vekttrening, påvirker hjernen. Da blir du kanskje ikke dement, og blir ikke, så sier du, da tar det vel i hvert fall litt tid før jeg blir det, så har jeg trent med vekter hele livet. Men jeg tenker på alle de som sier, nei, nå må jeg ta det med ro, for jeg har litt vondt i ryggen. Når jeg står opp, så er jeg vondt nesten alle steder. Jeg tror kroppen vår er fantastisk, hvis vi bare bruker den.